Det er lørdag. Her er Valgnytt og vår hovedsending. Og da skal vi direkte til Bergen sentrum, for der står du, reporter Eirik Wallestrand, og har med deg Mikkelsen. Det stemmer det. Det har jo vært veldig mye splid og strid rundt det nye flyplassnavnet. Møt Kevin Krupp, 17 år gammel fra Garnes utenfor Bergen. Hva har du lært av alt dette? Jeg har lært at jeg aldri skal gå ut og ytre meg offentlig igjen. Og jeg oppfordrer alle kvinner til å gjøre det samme. Vi er ikke tjent med det. Det gjør bare vondt verre. Og etter at Magda fortalte sin historie til Valgnytt, har hun nå fått cøliaki og også fått påvist virus på hjerteklaffen. Så er vi der igjen. Meningene om faren ved snusbruk er nå like mange som det er mennesker på jorden. Hvordan var det for deg å oppleve å bli født etter dine egne barn? Det var tøft. Det var det. Jævla. Nå vil han ikke starte engang. Det her gjør jo ingen mening. Bilen begynte helt ukontrollert å gi gass. Og det viser seg at han sikta seg inn mot HF-studenter. En som ikke ble født før tiden, men som stadig kommer alt for tidlig, er undertegnede. Se oss også igjen om 14 dager.